På P3. Og det innslaget vi skal spille nå, gutter, det et gammelt innslag som vi lagde, og jeg i 2006, jeg aner ikke hvorfor vi lagde det, men det var din idé, Kjøstheim. Ja, det var bare en skrullet idé om at vi skulle synge musical, synge noe fra Hair, ja. og Aquarius. Mm. Så det vi gjorde først var det at vi sang inn hvert vårt spor, alt det vi kunne. Først sang du inn Steinar, husker jeg, og så kom Tore som skulle legge på sitt spor, og så trødde Tore til så sinnssykt, ja, at jeg trodde han skulle svime av, og så satt Steinar etterpå, ok, hvis han trør det så vanvittig, så vil jeg også prøve en gang til, og da ga du alt det du hadde. Det skal jo sies at denne karaokeversjonen av Aquarius fra musicalen Here lå litt høyt for oss. Ja. Det ikke det samme funky karaokeversjonen som man husker fra selve musicalen. Dette en slags oppjassa og en veldig merkelig annen versjon. Mm, altså, ja. Det skal også sies at jeg la på et spor med meg også, men at da vi klippte det sammen, så ble det faktisk en for mye. Tre er en for mye, som Jan Eggum har så ofte forteller oss. Mm. Så til glede for dere som har ønsket å høre dette igjen, og til nye lyttere som aldri hørte, her kommer Aquarius med radioresepsjon. Steinar og Tore. Ja, ok. When the moon is in the seventh house and Jupiter aligns with Mars, then peace will guide the planets and love will steer the stars. This is the God of the Age of Aquarius! Age of Aquarius! Aquarius! Harmony and understanding, sympathy and trust abounding, most intuitions, all the living dreams of visions, mystic crystal revelation, and the master liberation, Aquarius, Aquarius. When the moon is in the seventh house and Jupiter aligns with Mars, the peace, the planets, and love.